Hei, jeg heter Simran, og jeg er studieveileder for Study Outside Norway. Jeg valgte å studere i utlandet fordi jeg ville oppleve noe nytt, og jeg ville bli bedre kjent med verden og forskjellige mennesker fra forskjellige deler av verden. Så derfor hadde jeg veldig lyst til å bo i et annet land enn Norge. Den beste opplevelsen med å studere i utlandet var å bli kjent med folk fra forskjellige verdensdeler, og bli kjent med kulturen deres. Og nå føler jeg at jeg har venner som bor i alle ulike land, som jeg kan besøke, og de kan besøke meg. Og det er nok det beste jeg opplevde når jeg studerte i utlandet. Studier i utlandet har påvirket livet mitt veldig mye, føler jeg. Jeg føler jeg har blitt en person som er mye mer open-minded. Og jeg har lært mye mer om verden og forskjellige kulturer, og bare fått mye mer kunnskap, som jeg synes er veldig verdt å ta vare på. Så ja, det har påvirket hvordan jeg tenker og hvem jeg er som en person. Hvis det er noe jeg kunne ha gjort annerledes, så er det å ha studert mye mer i utlandet. For jeg tok en bachelorgrad i Norge, men jeg tok utveksling til Peru og jobbet i Italia. Men jeg kunne ønske jeg tok hele bachelorgraden i utlandet. Det beste tipset jeg har er at folk bare hopper ut i det og prøver det. Fordi alle jeg kjenner som har studert i utlandet har aldri angret. Og jeg tror du bare vokser mye mer som en person, og du sitter igjen med opplevelser som du aldri kunne ha fått hvis du ble kun i Norge. Det beste med å jobbe i Sonor er å hjelpe andre til å oppleve det samme som det jeg har opplevd. Jeg synes det er veldig kult å promotere det å bo i et annet land, fordi jeg synes det er det kuleste jeg har opplevd i hele mitt liv, og jeg vil at andre skal også oppleve det samme.